Kjære Rana-folk, kjære alle sammen. Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus. Armoe diese, girafie jupmelen min etjen, i øyvige Jesus Kristusen luftige. La oss be. Skapelsens Gud, takk for landet vi bor i, og for alle som bor i Rana. Takk for all godhet og visdom hos folk og ledere. Omslutt oss og alle folk på jorden med din nåde. Hjelp oss å bære byrdene i fellesskap, så vi og alle jordens folk og nasjoner kan leve sammen i rettferdighet og fred. Himmelske Far, du ser alle mennesker. Trøst oss når vi savner fellesskap og glede. Vær nær i sykdom, frykt og ensomhet. Lær oss å se hvor vi trengs. Vis oss veien videre. Gi tro, håp og kjærlighet. Våk over oss og vær med oss, inntil du gjør alle ting nye. Ved Jesus Kristus, vår Herre. Amen.